Hvem sa less is more? En pingle! I denne testen av surround-receivere, også kjent som hjemmekino-receivere, søker vi den mest ekstreme opplevelsen. Enten det eksplosjoner, eller søt musikk. Som står på menyen. Derfor tar vi her for oss toppmodellene fra de mest kjente produsentene av hjemmekinoforsterkere. I denne klassen krever vi stålkontroll på actionsekvenser, samtidig som receiverne må håndtere musikk og dialoger og små detaljer i lydbildet med eleganse og finesse. Nytt på siste generasjons receivere er støtte for Dolby Atmos. Som det ligger i navnet, så er dette atmosfærisk lyd, altså kommer det lyd også ovenfra, i tillegg til rundt, for å gi deg som lytter et helt sømløst lydbilde. Hvis du har vært på kino i det siste, og tenkt at lydbildet var usedvanlig stort og høyt, så kan det godt ha vært et Atmos-lydspor du har hørt på. Sammenlignet med inntrykket av bevegelse og omgivelser som man får med et vanlig surround-oppsett, gir Dolby Atmos et mer sømløst lydbilde. Høyttalerne i taket gir en realistisk følelse av høyde og retningsbestemmelse i et ekte tredimensionalt lydbilde. Dermed trekkes man enda mer inn i handlingen. En Atmos-kino kan ha opp til 128 lydkanaler, fordelt på 64 høyttalere. Til hjemmebruk er dette nødvendigvis nedskalert. I et hjemmekino-oppsett kan man velge å enten installere ekstra høyttalere i taket, eller bruke spesialiserte høyttalere hvor egne Atmos-kanaler er innebygd i front- og bakhøyttalerne. Disse reflekteres ned igjen fra taket og gir en tilnærmet ekte 3D-opplevelse. Et typisk hjemmekino-oppsett er 5.1, fronthøyttalere, senter- og bakhøyttalere, pluss en subwoofer. Legg til to Atmos-høyttalere for den ekstra dimensjonen i høyden, eller enda bedre, fire Atmos-høyttalere. Filmer og annet innhold med Atmos-lydspor skaleres automatisk til oppsettet du har valgt. Selv foretrekker jeg fire Atmos-kanaler. Dette støtter alle testens receivere ved siden av et 5.1 surround-oppsett. Der stopper det også for pioner. Hvis du vil videre i et 7.1-oppsett med fire Atmos-høyttalere i tillegg, så må du ha en av de andre receiverne. Da trenger du en effektforsterker i tillegg, bortsett fra med Onkyo, som er en ekte 11-kanals forsterker. Foruten lydkvalitet, så er brukervennlighet også et viktig tema. For eksempel har både Denon og Marantz en meget oversiktlig skjermeny, som gjør det enkelt å gjøre de innstillingene man ønsker. Derimot er app-styringen, altså muligheten for å styre receiveren med en smartmobil eller nettbrett, litt vel enkel og mangelfull. Pioneer har en mer avansert app-styring, spesielt for den som bruker iPad. Her kan de gjøre riktig så mange innstillinger, men hvorfor i all verden skal man ha animerte knapper som stadig flytter på seg? App-styringen til Onkyo gir god oversikt, men vi liker ikke å måtte trykke mange ganger på rad for å finne ønsket lydmodus. Det burde vært direkte valg for hver modus. Yamahas fjernstyringsapp, og da spesielt iPad-versjonen, er oversiktlig og brukervennlig. Her kan du gjøre alle innstillingene du ønsker. Mer om brukervennlighet, lydkvalitet og utstyrsnivå på den enkelte receiver kan du lese mer om i vår test i lyd og bilde nummer 2.